det blir vanskelig å tenke seg noen politiske initiativ sammen. Det blir vanskelig å tenke seg store økonomiske samarbeidsløsninger med Putin ved makten. Navn? Erna Solberg. Alder? 61. Stilling? Stortingsrepresentant og partileder i Høyre. Hvordan påvirkes ferien din i år av pandemi og krig? Jeg får jo en mindre påvirket ferie av politikk og det som skjer i verden enn det jeg har hatt på mange, mange år. Jeg trenger ikke å være så på vakt og så. Men du påvirkes jo selvfølgelig av hvor du har velget å reise på ferie. Du påvirkes av, at du følger med i nyhetsbildet, særlig fordi at situasjonen i Ukraina er så vanskelig. Så har vi natta til 24. februar, hvor Russland har valgt å invadere Ukraina. Hvor var du hen da dette skjedde? Jeg var i New York. Vi satt faktisk og hadde middag hos generalkonsulen vår i New York, fordi at utenrikskomiteen var på besøk, og vi hadde akkurat blitt briefet om det møtet skulle være i Sikkerhetsrådet den kvelden, og så gikk de som hadde briefet oss fordi at de skulle gå i Sikkerhetsrådet. Og mens vi der sitter og fortsetter å snakke om resten av programmet som utenrikskomiteen skulle ha, som blant annet var sånn børsen, skulle vi møte ting vi skulle gjøre og sånn, så får vi jo begynne å få meldingene inn om at, at man har gått over grensen, at man har startet en invasjon. Så dette husker du jo godt da, naturligvis. Jeg husker det godt. Jeg har bursdag 24. februar, så jeg fikk det. Jeg satt jo egentlig også og snakket om hvordan vi skulle sørge for å organisere litt feiring dagen etterpå, men det ble det ingenting av. Altså, Norges forhold til Russland har vært gjennom både kriser og skandaler, oppturer og nedturer siden den kalde krigen tok slutt for 30 år siden. Men med Russlands brutale angrepskrig mot Ukraina, da, så har jo forholdet nådd et slags historisk bunnpunkt. Men det var jo en tid hvor det var nærmest utenkelig at vi skulle ende her, som du er inne på. For etter et tiår med kaos under Boris Jeltsin i Russland på 90-tallet, så tok jo Vladimir Putin over som president i år 2000. Hans store prosjekt var jo å få orden og skikk på Russland igjen, og mange var nysgjerrige på denne fortsatt nok så ukjente politikeren. Erna Solberg, du har vært statsminister og Høyres leder i mange av de årene som har gått siden, men da Putin overtok, så jobbet du her på Stortinget. Husker du hva som var på en måte ditt første inntrykk av Putin? I begynnelsen så var man jo litt skeptisk. På den andre siden så hadde jo Jeltsin også vist at han ikke akkurat var så styringsdyktig. Det var jo veldig økonomisk kaos, og så var det jo mange som advarte mot bakgrunnen til Putin. Og det er jo særlig fremferdselen som han hadde i Tjetjenia, som burde vært en liten sånn varsko for oss. Og brutaliteten viste han jo på det tidspunktet. Samtidig så ble det jo også åpenbart at terrorismen ut av Tjetjenia var også veldig brutal, og viste liksom en konflikt som var brutal på begge sider. Men jeg tror brutaliteten og hans bakgrunn som å komme fra FSB eller tidligere, altså fra etterretningen, det gjorde jo kanskje at man var litt skeptisk, men kanskje ikke så skeptisk som man skulle vært. Nei, for det var jo en periode der som var preget av optimisme, og man hadde vel et håp om at Russland skulle gå, som du var inne på innledningsvis, ja, i en mer sånn demokratisk retning? Ja, da, og det var jo mange demokratiske spirer, særlig i de områdene rundt Moskva, St. Petersburg, områder hvor det kom mange partier, det var mye mer åpnet for presse. Men det var jo noen signaler som kom også da, tidlig rundt 2005-2005, når loven om fremmede agenter ble vedtatt. Og vi så jo Bellona sine utfordringer med deres folk som fikk problemer med å jobbe på Kola med miljøforurensningen og alt knyttet til atomkraft der oppe. Så vi så noen tegn på liksom at man flyttet fra det som var demokratisk og litt mer åpent samfunn til litt mer lukket, og i alle fall mindre rom for å drive med menneskerettigheter og sivilsamfunn. Og så ble jo denne kulminasjonen på den optimismen, ble vel egentlig denne delelinjeavtalen som Norge inngikk da, etter en svært lang forhandlingsprosess, så ble man enig om hvordan man skulle samarbeide om store områder i Barentshavet, og det ble kanskje et slags høydepunkt da, i samarbeidet mellom landene etter den kalde krigen. Hvilke tanker gjorde du da om hvordan dette samarbeidet kunne utvikle seg fremover? Ja, det var en kulminasjon på Norges forhold, men vi hadde allerede da sett noen av de utfordringene som lå foran oss. Vi så
talen som Putin hadde på München-konferansen i 2007, hvor han snakket om at russisk politikk eller russiske interesser var ikke bare innenfor landet Russlands grenser, men det var for der russere bodde uansett. Litt sånn, hvor det var mye diskusjon rundt det. Det var mange som liksom tolket at dette var mer retorikk for hjemmepublikum. Men så du at han, altså konflikten med Georgia, så vi hadde jo sett noen signaler til at dette gikk i en litt annen retning. Og så kan du alltid si at kanskje vi tolket Georgia veldig feil. Jeg tror jo det. Jeg tror vår største feil fra Vestens side var å trykke på denne restart-knappen etter Georgia-konflikten så raskt. Obama hadde behov for å begynne på nytt. Det var nye, man skulle ta nye initiativer og sånt. Men det gjorde nok at Putin følte han kunne komme ganske lett unna med ting. Og så tror jeg man rett og slett ikke skjønte at, hva dette betyr av å senke terskelen for Putin. Det var jo veldig annerledes i 2014. Vi kommer til det nå, for i 2011 og 2012 så gikk jo situasjonen i Russland veldig dramatisk til det verre med massearrestasjoner av demonstranter og massiv undertrykkelse av opposisjonelle. Og i vinteren og våren 2014 da, så nådde jo også dette norsk-russiske forholdet et slags bunnpunkt da, med foreløpig bunnpunkt da, med anneksjon av Krim. Erna Solberg, du var statsminister da dette skjedde. Hvordan endret denne hendelsen Norge sitt forhold til Russland? Ja, altså jeg var jo i Sochi og hadde møte med Medvedev, og det var jo, det skulle sikkert egentlig vært et veldig hyggelig og jovialt møte, og så ble det ikke det, fordi at jeg tok opp homofiles rettigheter i, ganske tydelig i den samtalen. Så jeg tror det var noen i UD som følte at bunnpunktet nådde startet når jeg, sånn, for han ville ikke ha pressekonferanse etterpå. Jeg tror, jeg tenker at det var veldig tydelig at at det vi har som egne verdier og sånt, det var på retur i Russland. Men det som skjedde etter annekteringen av Krim, som jo viste et Ukraina som trodde på sikkerhetsgarantiene fra Russland. Det er viktig å huske at Russland har jo garantert for Ukrainas grenser, sånn som de var før annekteringen av Krim. Ukraina har gitt fra seg sine atomvåpen for å bidra til at verden har færre land med atomvåpen, nettopp på bakgrunn av disse sikkerhetsgarantiene. Og det at de brøt til det Ukraina hadde jo da ikke noe særlig forsvarsstyrker, forandret jo hele det bildet. Jeg var og besøkte Ukraina en stund samme år, altså høsten det året. Det var og møtte da beslutningstagere rundt omkring, møtte flyktninger som hadde flyktet fra Krim. Men det var også en veldig sånn bestemthet i Ukraina om at nå må vi bygge forsvar, nå må vi bygge sikkerhet for oss selv, og at det må dere bidra til. Du har jo reflektert rundt dette her ganske grundig i landsmøtetalen din, blant annet. Altså, men det er ingen tvil om at man burde ha skjønt Putin sine intensjoner tidligere, men hva tror du er årsaken til at man ikke klarte å skjønne Putins vilje til å bruke makt for å nå sine strategiske mål på et tidligere tidspunkt? Fordi at i vårt verdensbilde, i vårt hode, så gir det ikke mening. Og det tror jeg er viktig. Det gir ikke mening å gå inn i en krigssituasjon av den typen de har vært inne i nå, med det antallet drepte, med den brutaliteten som er utvist, for å oppnå egentlig små ting. Og det å bli en paria i resten av verden, som jo egentlig Putin og ledelsen i Kreml har blitt, det gir oss rett og slett ikke mening. Og det er fordi vi kanskje er for dårlige for å sette oss inn i det verdensbildet og det som foregår i et russisk, altså en autoritær russisk leder sin tankevirksomhet. Du er litt inne på det. Du har jo møtt Putin flere ganger. Hva slags inntrykk har du av mannen, personen Vladimir Putin? Ja, jeg har jo møtt han noen ganger sånn på sånn veldig kort høflighetsprat, og så har jeg hatt et lengre møte med han i St. Petersburg, og det var jo på det tidspunktet vi håpet at nå kunne vi kanskje gjennomta litt mer av samhandlingen. Jeg opplevde samtidig at han var kalkulert. Altså, jeg tenkte at jeg var på prøve, var på liksom vurdering. Det var ikke manen å sette seg ned og liksom småltåke med eller et eller annet sånt. Det følte liksom at det var, han forsøkte å utfordre litt på det. Og det er kanskje ikke så rart i en situasjon hvor vi hadde sterke sanksjoner gjensidig mot hverandre og hele Vesten. Det var midt oppi Berg-saken, som jo
egentlig var for domstol akkurat da. Så tror jeg at jeg møtte en person som var mer kalkulert og reservert enn en del andre politikere de møter. Kanskje også altså, sånn blir kanskje autoritære ledere også. Hva er det vi ikke har forstått med Putin da? Jeg tror ikke vi har tatt alt han har sagt på alvor. Jeg tror rett og slett at innimellom så har vi noen ganger tolket talene hans om at det har vært ment for et hjemlig publikum, ment for en sånn, men at de faktisk har vært mer representativt for tankesynet. Så helt tilbake til denne talen i München sikkerhetskonferanse, hvor han altså definerer sikkerhet på en helt annen måte enn sine egne landegrenser. Overordnet stort spørsmål, du er inne på det nå, men hva har denne krigen i Ukraina gjort med Norges forhold til Russland? Den har jo ødelagt mange sider av Norges forhold til Russland. Det var jo en gryende optimisme med næringsvirksomhet, med utveksling, med tilstedeværelse. Så jeg har lyst til å si at det er ikke krigen i Ukraina først og fremst, det er jo også vilkårligheten i russisk politikk. Mye av problemene startet jo før 2014 også, ved at det ble mer vanskelig for norsk næringsdrivende å drive der. Det ble mer vanskelig for organisasjoner og sivilsamfunn å samarbeide. For det du får dette stempelet som at du er agent, altså ved en risiko for folk å samarbeide med internasjonale organisasjoner. Vi hadde på et tidspunkt Nordisk Råd sine kontorer som ble rett og slett reidet av politiet i St. Petersburg. Vi kunne hatt et annet samarbeid. Vi kunne hatt et samarbeid hvor utdanningssamarbeidet, forskningssamarbeidet, teknologisamarbeidet hadde gått bedre, hvor vi hadde i fellesskap kunne jobbet med atomsikkerhet og olje- og gassikkerhet. Sant? Det er jo et land med store ressurser, men som også har mye sløsing og dårlig sikkerhet rundt tingene de gjør. Altså, det har jo vært den norske strategien, har vært å ha to tanker i hodet samtidig, og man skal engasjere seg med Russland samtidig, så man skal være fast i klypa, så å si. Hva skjer med denne nok så velprøvde doktrina fremover nå? Jeg tror at vi fortsatt, altså vi har noen felles utfordringer og områder vi må håndtere. Og derfor mener jeg at fiskerisamarbeid, varsling i nord, ulykker, alt det som vi har gjort. Altså, jeg fikk en telefon fra Medvedev etter ulykken som russerne hadde på Svalbard. Sant? Altså, de setter pris på, selv om det var ganske kjølig på det tidspunktet, sant? Så setter de pris på det arbeidet som vi gjør, og at vi stiller opp. Og på samme måte skal vi sette pris på når de bidrar inn i samhandlingen. Det tror jeg at vi skal leve sammen på en måte med de felles utfordringene som vi har i nordområdene, og forsøke å holde spenningen lavest mulig, og samarbeide på sivile oppgaver. Men det er at det blir vanskeligere å tenke seg noen politiske initiativ sammen. Det blir vanskeligere å tenke seg store økonomiske samarbeidsløsninger med Putin ved makten. Og så er det jo sånn at dette er det vi snakker om. Det er snakk om dagens regime med Putin i ledelse. Russerne skal vi kunne ha et godt forhold til, men systemet sånn som det er i dag, det er vanskelig å få til. Så det du egentlig sier, at et nærmere norsk politisk forhold til Russland, den betinger egentlig en regimeendring i Russland? Ja, det betinger at det kommer andre med andre tanker inn i, som også kan anerkjenne at det ikke er den måten man driver utenrikspolitikk på som å nå invadere naboland. Det er ikke den måten man... Sant? Vi må ha et naboland som spiller etter de internasjonale spillereglene for hvordan man løser diskusjoner, konflikter og annet. Hvordan vil du beskrive legitimiteten til regimen som er her nå, da? Det er åpenbart valgt av russerne. Jeg tror ingen av oss, selv om det har vært valgfusk, og det var vel noen valgkretser for noen år siden hvor det var 110% støtte til Putin, det er liksom, da er det liksom litt åpenbart. Men jeg tror ingen av oss skal si at ikke han er valgt av det russiske folk. Men det er klart, opposisjon er nesten umulig å drive. Det er rett og slett livsfarlig for øyeblikket. Så det er et autoritært regime vi står overfor, som begynner å bli mer totalitært enn det noen gang har vært. Men i den internasjonale verden, med de handlingene Russland gjør, så er det, om ikke et illegitimt styre i Russland, så er det et styre som altså har satt seg over, og sannsynligvis har bidratt til krigsforbrytelser. Hva helt konkret må til for at det skal være en politisk tilnærming mellom Norge og Russland? Jeg oppfatter at det er vanskelig å tenke seg at et land ledet av Putin eller hans nærmeste, at det kan komme en tilnærming, hvis ikke det foregår en eller annen form for internasjonal forsoning som klarer å løse dette, hvor man faktisk ser at det man har gjort er feil.